Det var din første konsert med Cocktail Slippers. Hvordan føltes det? Det føltes annerledes. Jeg har bare spilt noen underground buler, jeg vet du. Det ingen som kom på konsert. Det var kanskje gøy med litt publikum? Ja, det var gøy med de som var sånn mindreårige. Jeg liker det. Mine. Tradisjonen tro I Cocktail Slippers video dag på. En sterk femmer! En sterk femmer! Ikke en sikser! Ja, da må vi jobbes litt.